Tusen takk for tilbakemeldingene som jeg fikk på e-post, og dere som har tatt deg tid til å skrive. Jeg har fått lange avhandlinger, det er jo helt fantastisk, men jeg bare merker når jeg skriver, liksom. Så jeg kommer til å skrive tilbake til dere, for at jeg skal levere en viss oppgave om 4 dager, så jeg er litt stresset på tid. Men i dag har vi planlagt Coro Ricardo. Og før vi gjør noen ting som helst, så skal vi høre på hans låt Mala Junta fra frem, fordi Dicaro er liksom en orkester som, eller en fiolinist, det er han med den fiolin til venstre. Hvis jeg ser noe rart på den fiolin, så er det helt rett, det skal vi snakke om etterpå. Men Dicaro og hans bror, Francisco Dicaro, som heter Piano, de var brødre. Og de er de italienske foreldre, og så spilte de klassisk fiolin, sant? Og så startet de et sånt tango-band. Det var jo, de bodde jo i Argentina, så det var jo, tangoen var jo, det var liksom
en del av kulturen. Sånn. Så de startet et tangoband. Det var egentlig Francisco som fikk en spillejobb på nyttårsaften. De sa de ville ha tango. Greit, de liksom, det var godt betalt, så de hadde vasket sammen folk, og så begynte de å spille tango. Og så, ja, så senere så var det han, fiolisten da, som tok over liksom, management i den gruppen. Så man regner liksom at de var etablert i 1923. Jeg husker det på sist gang, sånn, vi er her i musikkhistorien, og vi kan gjenge bare liksom på moten, sant? Man danset veldig rytmisk og tett i gulvet og liksom på jordgulvet og sånn. Og så kommer altså da Vicaro inn, og så tar med seg disse italienske kvalitetene inn i tangoen. Og det er liksom høyklassisk fiolinspill, sant? Og han tok ned tempoet, og så, jeg vet ikke om dere har hørt det, men det skjedde jo veldig mye rart i den låten der, sant? Og det er kanskje litt derfor at mange synes kanskje det er vanskelig å forholde seg til det som dansere, men det går ganske streit i tempo. Vi trenger bare en puls på å danse, liksom. Men likevel, det som er flott med Vicaro, liksom han holdt jo på da helt til 50-tallet, og inspirerte jo andre tangoorkester som da kanskje ble mer kjent enn Vicaro, sånn som Osvaldo Pugliese, han har vi hørt om, sant? Så var liksom rundt 50-60-tallet, og han hadde sin store stil, gullalderen i tango nå. På slutten av denne biten her så skal vi høre akkurat som en låt, men i Pugliese sin drakt. Men det som vi skal gjøre, er bare liksom gå litt inn i den låten der, og så hører vi den igjen. Hørte dere, det var litt sånn latter og plystring og sånn. Låten heter Malafonta. Altså, ikke der Milonga begynte, Berlin sier Malafonta. De har jo selvfølgelig, de var ikke først ute med navnet, de plukket ofte navn fra tango og altså, tango. Så Malafonta betyr rett og slett dårlig folk, eller bad crowd, altså rampegjeng. Og det var jo, altså, det var jo liksom disse compadritosene som stod og hang på gatehjørnet og drakk matete, liksom. Altså det er mate som de drikker med sånne urter og i en sånn spesiell bolg, i denne der setet. Sorry. Og så var det så mange compadritos som stod på gatehjørnet og hang og drakk matete, og de var jo overstedig. Så det at regjeringen, de fant jo ut at de skulle forbi matete, for det følte at det er arbeidsledighet. Men anyway, Malafonta. Og da ser jeg litt på, ja, så kanskje det er det han plukker opp til plystringen av street sounds, og så er det liksom det han likte, og mange andre låter som har sånne her, legger inn rare effekter. Ja, den fiolin, det var fra rundt 1925, når han fikk den platekontakten med Victor, som vi husker fra forrige gang. Det var jo ikke forsterkninger på instrumenter på den tiden, sant? Så det var jo ingen mikrofon de kunne stikke bort i. Så da var det en fyr som oppfant La Tromba. Satte rett og slett en trakt på fiolinen, og så ble den forsterket. Så det forbindes, liksom den fiolinen forbindes med han fyren. Så vi ser den her. Vi kan jo høre etter det. Men helt sånn enkelt, så det som den her Malafonta, hvis vi blir litt kjent med det temaet, da, så er det, skal vi se. Det är
moll da. Dette her går jo i fire, sant? Vi har... En, to, tre, fire. Og så kommer det en bit som hører sånn ut. Og det er akkurat som den går i tre, men den går egentlig i fire, men vi får sånne her tretaktsfølelser. Italiensk bel canto er jo, det er, sant, det er en sangtradisjon. Og italienere, de har jo sånne gondole. Så hvis man begynner å se liksom hva italiensk influens det var i den musikken der, så er jo en gondolsang, det er jo en barcarolle som som har sånne gyngende gondol-feeling, sant? Og det er kanskje litt det som kommer inn i den der biten der. Hvem vet? Så kommer da selvfølgelig De Caro med sin trombafiolin, og så spiller han da... Thank you.
sans for. Men jeg hørte en ting, for at det sto i liksom, disse bøkene at ja, medikaros polyfonien, altså polyfoni er flerstemthet når to stemmer eller fler har et selvstendig tema. Altså ikke bare at det er en melodi og så er akkompagnement som på en måte bare komper, sant? Og så har jeg ikke følt at liksom, jeg har hørt virkelig selvstendige to stemmer før akkurat nå. Helt på slutten her, hør, liksom, da har Decaro fiolin, da har han melodien på toppen. Og så tenkte jeg, den bandoneonstemmen som ligger under, det er jo den som kom helt i begynnelsen. Og er dette her to for selvstendige stemmer, eller er det akkompagnement, liksom? Og hør. Takk liksom på slutten her. Men sant, hør hvor mye det bare handler om å oppleve og åpne ørene for at altså vi hører musikken og så får vi en sånn et totalbilde. Men når man begynner å høre forskjellige lag, og det skal vi jo jobbe med danse på dansekurset også utover i høst. Og ikke alltid bare velge det vi umiddelbart ville valgt. Hva ville dere valgt? Hva hadde vi danset på her? Kanskje den har en litt sånn flytende tonus, og så har du denne litt tighte, hissige bandoneon som da gjør at vi kan velge en fastere muskeltonus, eller kvalitet, eller høyere senter, eller skal vi... Så har du egentlig en tredje ting i det her også, så du, den pulsen går der også i tillegg, altså på en saktere enn den bandoneon på. Ja. Sant? Hvilke instrumenter er det da som ligger og markerer den pulsen da? Føre,
elsker rubato, i hvert fall så sitter det der. Det er liksom når tempoet bare plutselig flyter, det er ingen puls, og pulsen bare glir ut, og så er det, hvor blir pulsen av, liksom, hvor holder vi oss til det, liksom. For rubato betyr, det kommer på italiensk, og det betyr røvet tempo. Så da, du har ikke slagene, men du plutselig opphører, og så går det gjerne sånn, og sånn, ikke sant? Så det er rubato, det kan vi høre tydelig i Pugliese sin versjon av den malapunta, når det oppstår. Og så er det typiske som jeg elsker med Pugliese, det er disse arrastende slagene. Altså, ikke for å imitere Pugliese, men du har liksom... kontrabasser, de har også den effekten med å slå buen sin på strengene, så får de en sånn liksom perkussiv effekt. Og så har vi selvfølgelig signaturavslutninger. Hvis vi lurer på om det er en Pugliese som spilles, så kan vi alltid vente til siste akkord. Og da sier han, yes, det var en Pugliese. Det er altså, han spiller, han gjør det.
bra. Så det var mange de var. Hvordan orkester blir større og større? Ja? Jeg har et spørsmål. Hvem er primarius i et slikt orkester? I dette tilfellet kunne det være Puglia Jesus selv som sitter og spiller. Men er det bandoneon eller er det første fiolin? Så hva legger du i primarius? Den som leder den? Ja, altså som leder den. Altså, så leder rytmen og takten og tar alt og skaffer opp. Altså, jeg har jo sett deg en som dirigent for en orkester, altså da... Ja, det er det jo selvfølgelig også, men nå var ikke de så mange, så det, da er det en eller annen. Ja, nei, det er jo det. Det var jo vanskelig å si, egentlig, for de står jo liksom ikke sånn... Du står jo nesten, altså, før han hovedfjul, liksom, står jo på en måte bare bak i gruppen der, liksom. Men det kan jo godt være at det er på glede seg selv, en, ja, det er det hvem som holder, en som holder holder de til noen. Nei, jeg vet ikke, kanskje det varierer fra gruppe til gruppe, så det er jo ikke uvanlig at det er pianisten leder. Sant? Og, men noen ganger kanskje det er pianisten også. Jeg vet ikke. Men sjekk opp på glede på Google, det er en fantastisk historie. Han var jo i fengsel og greier. Han, ja, det var mye, altså på grunn av politisk. Ok, nå skal vi inn til i dagens lille dansehistorie. Bare jokse litt, det var helt lett. Alt om jeg... Det var lenge siden i morges. Benito Bianchi. El cachafas. Se for meg. Es un muchacho algo cachafas, pero encantador. Altså, det er en mann som er litt cachafas, men han er herlig. Så det er en som ikke bryr seg om å gjøre et godt inntrykk. Men, la oss se. El cachafas, altså han var født i Boedo. Det var en tilfellighet at de skulle spille Boedo i dag, men det er jo ikke tid. Det er et område i Buenos Aires. Og han vokste opp i med Kanyenge, som jeg husker fra forrige gang, sant? Og danset masse. Han var 15 år, så fikk han en kvinnelig privatlærer, og da lærte han jo alt om Kanyenge. Så da begynte han å gå på melongene, som da ble jeg litt usikker om det var melonger, men jeg sa jo at det ikke var melonger, men det var i hvert fall dansetilstillingen. Så han var på disse melongene, dansegreiene, og så traff han jo mange pene damer som han danset med. Men det som er greia som jeg har oppfattet nå, det er at på den tiden, disse dansere, det som drev de, det var faktisk altså dette med at de utfordret, bare mennene utfordret hverandre. Det er helt noe sånn som jeg skal ha papiret mitt. Men det heter... ja. For at hvordan egentlig tangoen, altså hva som drev disse gutta boys, de var jo rampegutta hele gjengen, og de utfordret hverandre på dansegulvet. Og jeg prøvde å finne ut, hva var liksom greien med den konkurransen på gulvet? Var det liksom danse fortest, eller var det å sparke hverandre i med boleo, liksom, eller hva var det? Var det kniv? Vi har hørt om at det var kniv på innsiden av buksen og sånn. Det var jo et ganske tøft miljø i Buenos Aires på den tiden, og der tangoen liksom ble utagert, om man skal si. Men så fant jeg denne bitte lille sitatet, en beskrivelse om en sånn battle. Som jeg ikke husker helt hva det heter, men vi ser hvem som har det stå. Once El Negro Santillan was dancing
in Hansens. I thought it was a classic, so it's Hansen. When Kajafas walked in without his gang, I had lots of yang, without his dance partner, but with a tough sidekick named Paisanito. Altså han hadde et tøft sidespark som heter Paisanito. A dance battle started. El Negro Santillan began with a corrida. Han begynte med et løpesteg. Cachafaz answered with two cortes. El Paisanito took out his knife and hurled it into the hardwood floor, saying, okay, Cachafaz, show them the sugar. And Cachafaz danced around the knife and defeated Sangria. He let the blade graze the cuff of its pants without tearing the cloth or him getting scratched. Skrølle dramatisk. Cachafaz, men han ble sivilisert og han dro til Paris. Følte i fotsporene til musikerne som allerede hadde banet vei og spilte i Paris. Og så dro han til Paris og så ble han steinrik. På den tiden herfra. Så han klarte å leve av tango, og så kom han tilbake igjen på 30-tallet, og da hadde han med seg tangosalon i rommet. Da. Og han ble en av de som, ja, danser de Safirs, heter det. Og, altså han formet tangoens stil. Det som han begynte å gjøre, som han tok med seg da, for det var det at han altså, Abrazo ble annerledes. Jeg husker forrige gang at vi hadde kvinns arm her nede, eller i danseligan. At vi hadde den Abrazoen her nede på hoften. Så han, som en slags gest av eleganse, så fikk han den opp her. Og så var det også noe med selve om hånden da, at han skulle ta, du skulle ta fire fingre, og skulle liksom holde henne i fire fingre. Bare sånn. Sånn skulle det holde. Og det var en sånn, det var en sånn courtesy, altså det var egentlig en sånn høflighetsgreie. Ikke liksom ned på kroppen og liksom ta det på hoften, så bare liksom mer sånn bolsk og litt mer sånn vulgært, sant? Og så når han var the king of Kanyenge, han danset, når han danset Kanyenge, så hadde han på seg dress. Nei. Når han danset tango salon, så hadde han på seg dress og svart slips. Og når han danset tango salon, så hadde han også et kravat. Og det er så stort tørkle i halsen. Så vi skal se på filmen av han, at han har det store kjallet. Og så hadde han sekretariat, eller han hadde kontor, på et av byens fineste kaféer, midt i Corrientes. Første bord innenfor døren, der hadde han sekretariat. Og visse tangeros her i Bergen som har overtatt den tradisjonen uten at jeg egentlig skal nevne navn. Men der satt han med sine venner, og der satt også han sammen med Gardel. Og sammen med Gardel? Ja, han satt også med Gardel. Han kjente også han på Gild, så han på den tiden. Så han for noe rundt da, og danset. Og da traff han sin partner, Carmen Sita Calderón. Og så begynte han å spille inn i filmen, ikke sant? Når filmen begynte å komme, så ble jo han hot. Nå skal vi se en film fra, eller en filmsnutt fra 1933 til slutt. Han kommer jo bare inn som tangoen, altså han er jo ikke skuespiller, altså han er bare på en måte statist i, sammen med hun, kan man si det, i begynnelsen der. Og så kommer jo andre skuespillere inn, så da liksom har det. Men det som er spesielt med den de klippet, det er helt i begynnelsen når vi ser Cachafaz og kan man si det, danse. Og så hadde jeg merket til hvordan han holder Abrazo, hvordan han har kledd, og det var liksom story of Cachafaz. Thank you.
mange gode biter, altså herlighet, man begynner å se på dem. Nå skal vi ha litt noen spørsmål eller kommentarer. Se der sammenhengen også, hvor vi er i musikkhistorien, hvordan liksom, sånn, nå danset jo han Kanyenge. Og han, nå var jo også vikar og begynt med sin mer elegante stil i musikken, og så følger da dansene på hakk i hel med å utvikle dansen til å bli mer elegant, mer glidende, sant? Så det er spennende å se linken mellom det. Hvem var først liksom høna og egget? Vi bare tar med dansene, men musikerne, altså musikken var først på det, de lå liksom foran og banet vei der, og så ble, ja, så utviklet seg til en fare der. Altså, han alltid så omtalt henne når han snakket til sin tangopartner, som også var, han var også gift med henne. Han kalte henne alltid Osted, og ikke to. Altså, han, det var en høflig fase. Det var ikke du, men vi. Han var de som er sin bonde. Ja. Så var det, ja, så stod det også litt om at den kanyengistene, de likte å holde hånden, og han tok den opp, sant? Og hun hvilte hodet på brystet, og så var han ofte bøyd over henne, så posturen var en helt annen enn den vi kanskje tilstemmer i dag. Kanskje det er motsatt, altså de hadde mer en sånn, mens vi liksom der, sånn. Jeg likte den med at han hadde sekretariat på en kafé da, satt der liksom, tok en oppstilling. Da har vi kvarteret igjen, og da skal vi se litt på, vi skal se litt på rytme. Forrige gang snakket vi liksom om rytme og melodi og harmoni, alt i en smørje. Og så ble det noen spørsmål om rytme, så egentlig hvorfor ikke bare ta det med rytme, sånn helt from the basic. Det her skjemaet her, sant? Her har dere opphavet til hva man kaller, eller hele det rytmiske hierarkiet. Det er en hel note, sant? Er vi enige med? En hel kake, pleier jeg å si til de små elevene mine. En kake. Det er en kake i to, så får vi to halve. Dette er to halve. Ikke vi enige med det? Halve, to halve. Så vi kaller det for halvnoter. Og så hvis vi deler de to halve kakestykkene i to, så får vi fire stykker. Så får vi fire deler, sant? Da får vi kalle dette for firedelsnoter. Og så halv og hel. Så det vi kan si så langt, det er at det er akkurat samme som det i tall, sant? Hvis vi sier at her er pulsen, så pulsen, den går hele tiden. Vi hørte jo at rubatoren kom inn og forstyrte pulsen litt, men det er et unntak. Men pulsen er noe vi kan alltid finne i musikk, og det er liksom helt analysert med disse låtene som vi danser til. Men det er jo så forskjellig, noen er så fort og noen er så langsomt. Men så gikk jeg, dette er liksom litt sånn laboratorium, der vi tar vekk alt som heter opplevelser, og så bare hører du liksom pulsen. Åja, her er pulsen liksom, den er helt død, sant? Men du kan faktisk identifisere, for eksempel den vi danset til sist. Gå på takten, så det er det vi mener. Gå på takten. Det er takten. Og det vi egentlig snakker om, det er dette. Er dere med på det?
skal da plutselig gå på halv takt. Vi skal jobbe med det i dag. Så hvis vi sier halv takt, så vet dere ikke den. Da går vi steg som er... som har to pulslag i det, sant? Dette bruker vi også. Men veldig ofte sammen så er det de to elementene vi bruker. Men, og kanskje litt sjeldnere. Jo mer avansert man er, jo saktere kan man danse, ikke sant? Så, og så har vi åttende deler, sant? Og så kan man fortsette å dele inn videre. Men det holder egentlig med dette her. Men det som er viktig her, det er på en måte henger seg opp i det at når vi snakker om takt eller puls, går på takten, så er vi på fjerde. Og det som jeg har lyst til å... Hør på denne her. Hvis vi tenker oss at vi går nå, egentlig hvis tenkte jeg skulle gå på gulvet, men det blir så mange. Forstår at nå danser vi tango. Og her finner vi pulsen. Tango. Når man lurer på hvor er takten, da er det 60. 60 på 60 slag per minutt. Pulsen er alltid den som ligger nærmest ens hjerterytme, kan du si, i milendistan. Altså det er den man går god i, den rytmen man liksom kunne forestille seg at man det mest behagelige å gå i. Så når vi hører en låt, la oss prøve å definere pulsen. La oss ta denne her, maler rundt henne. Kan vi lese denne sånn her? Alt han har, eller det er bare et eksempel du har der på? Ja, de
Disali er veldig mye, men jeg vil si veldig mye Disali er sånn lyrisk. Men Disali har også gått gjennom enorm utvikling, sant? Du som liker det. Mer om det enn meg, egentlig. Jeg går jo veldig ofte inn i en låt, og så tenker jeg, ja, så var Disali. Så kan jeg bli alltid like overrasket. Herregud, hva er det Disali? Altså, det, på de 30 årene de er aktive, så går det gjennom sinnssykt mange perioder. Jeg synes Disali er en av de som overrasker meg, som ikke har en sånn ens tydende, eller ens rett stil. Er dere enige med det? Så hva er det med Milonga da? Kan vi likevel finne roen, fordi stegmessig så er det ikke så veldig fort, sant? Hva kan vi gjøre her? Har vi lyst til å leke med disse her? Kanskje vi kan bruke dem til å hvile litt? Hvis man samler tre noter i, hvis man bare sier at ok, dette, nå er det faktisk bare tre som skal få kake i det, så kaller og skviser man sammen de tre kakestykkene, og så kaller vi det for en punktering og ikke en synkope, men hele tangoverden kaller det for en synkope. Så det er et skille, så la oss bare si det, det er den samlede synkopen. Synkopa. Men, står du en musiker? Så er det en punktering, et dødnote, på det der hjulene. Det betyr det at den er lik 3. Og da kan ikke den være lik den og den blir svart. Da alt skal gå på 10 og sånn. Skjønner dere det? Så når du ser tangodansene kommer, at it's a syncopa! Så ikke bli redd. Bare tenk at det er akkurat det som skjer her i den milongen. Ba-da-ba-da-ba-da-ba-da. Det som skjer med rytmen, det er her nede, og det er bare her. Ser dere det? Hva skjer hvis jeg gjør det samme? Man kan også bytte om på de, så man kan også gjøre, man kan ha den første lang, bam, ba-bam,
bam, ba, bam, eller man kan gjøre omvendt, man kan si gjøre den kort, og så gjøre den lang, det blir bam, bam, bam. Og så man kan gjerne forholde seg til slaget etterpå, det blir jam, bam, nei, bam, ba, bam, bam, ba, bam, bam, og den blir bam, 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 bam. Men sant, altså det er jo, altså dette er teori. Det viktigste er at man hører det, og man gjør det med det, og man kan, hva man kaller det, det er bare for å ha et felles språk, ikke sant? Man ser der hvordan det ser ut på det teoretiske planet. Er det noen spørsmål? For det kommer til å være mange ting som ikke jeg har tenkt på som er uklart. Hvordan milonga og to fjerdedel og fire fjerdedels takt? Mm-hmm. Milonga, går det i fire fjerdedel, to fjerdedel? To fjerdedel, ja, vil jeg si. Det var det. Ja. Jeg tror det var det de, altså jeg har ikke sett notene på alle milonga, men det er det de sier, at det er litt raskere, sant? Og så er det inndelt på to. Det er ikke alltid sett å høre om ting går i to fjerde eller fire fjerde. Eller. Mm. Nå får du allikevel det til å passe på det, skjønner du? Ja. Dette er fire. Og alt som går opp i fire kan du gå her, sant? Men du kan, så vi kan sikkert klare til å få i denne lille neapolitanske 6/8-takten inn i fire, for jeg er sikker på at de kan ikke forandret meteren, og så sa nå det blir 6/8. Så står det 4/4 foran, ikke sant? Jump. Men den lille biten som går i 6, du kan alltid tilpasse det sånn at det går opp i 4. Men det tar vi neste gang. Men er det sånn at det er vanskelig å høre når noe går i 2/4 takt? Er det lettere å kjøre på et motor? Ja, altså, ja, forrige gang så sa vi jo at virkelig sitter gikk i to. Da gjorde vi det, eller var det? Ja. Jo, sant? Så la oss bare høre. Liksom, så de er litt kraftigere enn det neste. Ja, det er det. Føler det, ja. I denne føtten. Så blir det
doblingen er litt annerledes. Annerledes stiling. Men melonga er ikke i noen tredje stakt? Nei. Melonga og tango er to. Jo eldre det var, jo mer to var det. Og for at så melonga var veldig tidlig. Da rydder vi vekk stoler, vi kan bare stade ut der, vi kan ta hver en stol. Og så der som skal betale for da for kurs i dag, kan komme til meg. Filmer pausen.